Velkommen til Bergen. Her har du en fin utsikt. Philip! Hvordan stopper man her? Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands were on. I turned him to gold and it took him higher. Well, I'll be a daydream. I'll be your favorite things. We could be beautiful. Get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. Smoke a little weed on the couch in the back room, hide away. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film. Smoke a little weed on the couch in the back room. How to wait. Thank you.
Nå, da vil jeg gå og kjøpe til Tantana til Mathilde. Det som oppdaget at hun har reprimenter om det plutselig. Og så bare satte han inn på døren og bare, hva er det? Hva er det problem? Nå må vi... Ok, jeg kan vi skanne opp noe. Nei. Kan vi skanne opp noe? Nå skal vi finne vippetanger til Mathilde. Som hun ikke finner. Hun seriøst klikker. Og hun pisser og driter. Går det bra, Camilla? That's good. To chill in a room in Hey, we are on tour. Woo, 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 woo. Her er gjengen. Og vi har egentlig ikke gjort så veldig mye i dag. Vi har kjellet på hotell. Og vi har tatt mye buss, fordi vi kjøpte sånn en busskort. Sånn syvdagerskort. Det var veldig gøy. Nå er vi utenfor studio. Og vi vet egentlig ikke hva vi gjør her. Vi har bare ikke noe annet å gjøre! Hvis han kommer, så kommer vi til å løpe bort her. Fordi vi tør ikke møte det. Og så hopper vi utenfor der. Ja. Det er historien om hva vi skal gjøre hvis de kommer. Lys gikk av, alarm! Nei, da er det vel Ole være med! Ja, det var det. Ha det! Nei, nei! Philip! Nå stopper man deg her, hvis du stopper. Var ikke vi så det? Vi gikk hele veien opp. Ja, ja. Everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? She gotta be from out of town. Girl, I love you, you're the one. This just looks like a rerun. Please, what else is on? Oh, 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 oh. And in the moment I bite my lip. Baby, in that moment you know this. Kom til deg. Nå skal vi til deg. Nå har jentene gått ut på tur. Fløye, gått hele veien. Ja, ja. Spesielt, det er gitt det. Klart å se dette går. Men vi klarte det, spesielt. Nå kommer vi sånn. Jeg synes jeg. Snälla till
Dolvik, og så skal vi ta en annen buss derfra til byen. Vi skal til by! Hallo, jeg vlogger. Jeg vlogger. Vi vlogger alle sammen. Vlog girls. Det er ikke nasty. Jeg skal på flyplassen. Jeg skal bade. Ok, Andrine, hvor skal du være? Flyplassen. Jeg skal gå på skøyta der borte. Jeg skal bade. Gabi, hva skal vi? Vi skal møte Alfred. Talk. Serious. Serious business. Serious business. Nei, hallo! Han heter du den eneste søsere. Kom an. Jeg også. Hva er det vi skal nå? Du vet hva, du ikke med. Du ikke på... Hallo, jente. Vi skal på festplassen. Og så hva? Hæ? Og så hva skjer da? Vi skal se Sander sin elendige twerking. Ja. Vi skal på Puppes. Ok, kom, Henriette. Hvor skal vi nå? Ikke si vi skal på Puppes med de, fordi det hun sa det, og det hun lyver. Hvor skal vi? Ok, hva skal vi ha ute på? Se på film. Og jeg er ute. Ja, faen, jeg trodde du bare... Ok, jeg trodde du bare meet the bitches. Altså, det til meg. Nei, det var kjent da! Ja.
Hva vil du bare? Du var skikkelig svart i dag. Jeg bare, ja. Jeg må jo matche kjel, og han bare... Og så bare... Ja, ok. Greit. Folk tror sikkert dere helt normale mennesker. Du, nå er du nasty. Fan, Mats filmet jo oss helt... Hei! Hei, vloggen! Du, dette er ikke noe vlogg, dette er vlogg. Hei, vloggen! Skal vi opp eller ned når vi kommer? Vi skal til CS. Vi skal til høyre. Vi skal til høyre. Du er høyre. Nei, du er høyre. Jeg er venstre her nede med. Ok. Ha! Si ha det, vloggen. Ok, hva har vi gjort nå? Vi har vært inne. Og gjort hva? Og Fresh har sett opp. Ok, hva skal vi nå? Vi skal jo til byen. Og gjør hva? Og møte Chris. Og? Daniel. Og? The Main Level. Nei, faen. Sånn stemmer. Hei, hei. Det var jo på bussen på vei til. Som om du skulle legge den ned på YouTube. Ja. YOLO. Dum. Dum. Tell me how to work. Dere Ulriken! Den grønne tingen der oppe. Der skal jeg i morgen med Mette.